Jeg er Emil Iversen, og jeg er fra Møllerøkker. Beste resultat i skisporet er 4 verdenscupseire. Jeg heter Magnus Jamse, også fra Møllerøkker, og mitt beste resultat er 65 i NM-familien 2015. Nei, 2016. Det vondeste jeg bryr meg på. Nesten hardere enn grenaderopptak 2012. For at jeg skal ha det bra med meg selv, så er jeg nødt til å ha det litt vondt. Hvis jeg ikke har hatt det litt vondt i en periode, så har ikke jeg bra. Dere husker ikke at jeg har sagt det. Så nå kan jeg ha det bra. Ja, de fangklubben til Emil Iversen, de vet hva jeg trenger. Her er en 5,3%. Men vi tar en sup nå, så er banketten grei. Da er vi... Kjenner jeg blir for med en gang. Har det kjerner. Jeg har jo kostet. Emil, har du hatt det så vondt på skiren før? Nei, jeg tror aldri jeg har sett så sliten ut. I hvert fall skjedd ut som en og vært gjennom krigen en par ganger, så preget. Ny femmel på lørdag. Sånn syker man seg opp til det her. Nei, det var jo håp at den er litt bedre trent i år, da, sånn at det går an å gjøre en litt bedre figur, men jeg tipper at det blir stygt i år også. Jeg trekker jo deg inn i det røret her også med Emil Iversen fanklubb. Ja, da, de er med på plass den, så vi får se om de kommer i morgen og passer på å gjemme seg for øl etter mål. Men jeg vet ikke hva de trenger. Så det er røret på. Nei, det er litt smerte inne faktisk. Det er liksom vondt å stå på fotballen. Petter Northug hadde moro på din bekostning her også. Det er jo du som har sendt det bildet til han. Ja, det er Emil spiller meg god som vanlig, og de prøver å ha det gøy. Så det ligger med beina høyt. Ja, legger med beina høyt, jeg restituerer. Men Emil, dere kjenner hverandre godt. Flyttet inn sammen, skjønner jeg? Yes, det stemmer. Vi har to netter sammen, så foreløpig går det bra. Altså. Vi gjør det. Men trener dere noe sammen, eller? Nei, det er litt lite, men jeg jobber med saken. Klart, han er litt sånn taklet, som jeg sier, så han passer på sin egen kropp, men jeg skal prøve å lure meg litt mer til neste år når vi bor sammen, så da skal vi se at den tar et lite steg. Hvor mange timer trente du i fjor? Nei, i år, eller sesongen her, så trente jeg vel cirka, det blir vel 800 timer cirka, til slutt. Så. 200 mer enn deg da? Ja, nå lander jeg på rundt 600, jeg altså legger litt bak innom. For folk flest så er jo 600 timer ganske mye. Vi ser jo her da at besteplassering er litt nett på listene. Hva skal til for å slå gjennom som skiløper? Må spørre Emil da kanskje. Ja, du kan ikke spørre Magnus. Ja, han har jo svaret på det dessverre, men det er vanskelig. Så det hadde vært en fasit, så hadde aldri blitt like god. Men det er veldig individuelt hva som fungerer for hver enkelt. Og det, ja, man må kjenne sitt egen kropp godt, og man må være dønn seriøs, og man må være skiløper så å si 24 timer i døgnet, og det krever sin mann. Snittfart på 26 kilometer i timen. Jeg er fornøyd med. Det gjør ikke jeg gjør noe hvis ikke jeg har et mål om å, hva si, leve og langrenn. Ja. Hvis jeg trener 200 timer mer, da, så går jeg kanskje 2-3 minutter fortere, og da er jeg jo ikke så langt bak han. Ja. Jeg var jo 4 minutter bak deg på stolen, ja. Så 200 timer mer trening, 4 minutter fortere på 20 kilometer. Ja, kanskje. Det er jo ikke umulig. Hva skjedde da? Nei, det har vært artig. Så jeg vet jeg tar den på oppløpet, så det går fint. Men det har vært kult. Det må jeg ha følt meg. Det har vært artig. Ja.